Velkommen til Litteraturhuset i Bergen. Føles litt rart å lokke med is og kulde når vi har 20 grader pluss 6. september her i Bergen. Men det er hvertfall mange som har kommet hit, og det er kjekt. Og det gir egentlig god mening også å starte høsten med islottet. For som sikkert flere her inne kjenner til, så er vi godt over halvveis i det såkalte Vesåsåret 2022. I år markerer vi at det har gått 125 år siden forfatteren Terje Vesås ble født på den enslig liggende garen Vesås i Vinje i Telemark. Gode 600 meter over havet, for å sitere forfatteren selv. Se han her. Dette 125-årsjubileet har blitt markert med en rekke ulike arrangement og utgivelser, fra teateroppsetninger og konserter, temanummer og antologier, til seminar og foredrag ved ulike kulturinstitusjoner, nå også Litteraturhuset i Bergen, hvor vi i kveld skal ta for oss og utforske et av de ubestridte høydepunktene fra Vesås sitt forfatterskap, nemlig romanen Islottet. Som Vesås, som den første norske forfatter, mottok Nordisk råds litteraturpris for i 1964. Før vi går løs på Islottet, tenker jeg likevel at det for ordens skyld kan være greit å plassere boka i forfatterskapet. Og hvis vi ser litt nærmere på denne oversikten her over Vesås sitt forfatterskap, så ser jeg egentlig ikke noen grunn til å avslutte markeringen av Vesås året 2022, når dette året her avløses av 2023. Som også må kunne kalles et Vesås-år, ettersom det i 2023 er nøyaktig 100 år siden Terje Vesås forfatter debuterte med romanen Menneskebånd. Nå skal jeg ikke kommentere hele Vesås sitt forfatterskap, men jeg tenker likevel det kan være greit å begynne med en rask plassering ved å nevne at Islottet, som det altså her i kveld primært skal handle om, ble utgitt hele 40 år etter at Vesås forfatter debuterte, altså i 1963. Det ser dere nederst til venstre her. Vi har med andre ord her med å gjøre det man kan kalle en moden og veletablert forfatter. Her har Vesås lagt bak seg det som ofte har blitt kategorisert som en famlende første fase på 1920-tallet, preget av en såkalt nyromantisk tradisjon, der særlig påvirkningen fra Knut Hamsun er påfallende. Mot slutten av 20-tallet tok forfatterskapet en mer realistisk retning, og Vesås fikk etter hvert også flere lesere når forfatterskapet tok den dreiningen, blant annet med trilogien om Claes Dyregodt. Det store gjennombruddet til Vesås kom imidlertid først 10 år etter debuten med den vitalistiske romanen Det store spelet. Deretter gikk det slag i slag, med titler som Kimen, Huset i mørkret og ikke minst Fuglene, som for mange, sammen med Islottet, står ut som høydepunktene i Vesås sitt forfatterskap. Og nå må jeg bare legge til at det gikk jo for så vidt slag i slag også før han hadde sitt store gjennombrudd, men nær sagt årlige utgivelser, hvis man kikker godt etter det her, like fra debuten. Oversikten her viser ellers også at Vesås var en forfatter som ikke var fremmed for å skrive på tvers av sjangrer. Og her kan jeg også legge til at han er en av de som virkelig lykkes med det vekselbruket. For ikke bare er Vesås en utmerket og stilsikker prosaist, men også en virkelig god lyriker. Sjangerblandinga viser seg dessuten ikke bare i oversikt over forfatterskapet, sånn som jeg viser opp her, men også i det enkelte verk, noe vi skal komme tilbake til i forbindelse med Islottet, som det nå er på tide å vende blikket mot. En ung, hvit panne som borer seg fram gjennom mørkret. En 11-års jente. Sis, på vei til unn, med en fin dirr av venting i seg. Den glatte panna kløyvde en iskald strøm. Det som jeg nå leste, var både åpninga og avslutninga på det første kapitlet av Islottet. Det kapitlet er titulert Sis,
som for å presentere oss for den første av bokas to hovedpersoner. Andre kapittel er tilsvarende titulert Unn, altså navnet på den andre jenta. Sis og Unn er to 11 år gamle jenter som møtes når Unn en vår flytter til samme bygd som Sis, og påfølgende høst begynner på samme skole. De to jentene framstår i utgangspunktet som svært forskjellige. Sis har vokst opp som enebarn i et trygt og varmt hjem med nærværende foreldre. På skolen er Sis utadvendt, sosial og populær. Hun var uten videre den som styrte i fritidslevene, står det. Hun var van med å være den som fann på, hadde aldri tenkt over det. Det var slik, og hun mislikte det ikke. Hun hadde gledt seg til å være den styrende når Unn kom og skulle takes opp. Unn lar seg derimot ikke uten videre ta opp av Sis. Heller ikke av noen av de andre. Unn er sky, står et stykke fra, langs veggen og undrer seg kontakt. Når Sis etter hvert forsøker å invitere Unn til å være med, svarer Unn med å riste på hodet, smile brydd og bli stående uten å komme nærmere. Samtidig opplever Sis en slags lokkelek mellom henne og Unn på gang, uten at Unn egentlig bekrefter noe sånn. Unn framstår derimot som hemmelighetsfull, et inntrykk som også forsterkes av det lille vi får vite om bakgrunnen og hjemmesituasjonen hennes. Til forskjell fra Sis står Unn uten foreldre. Som lesere får vi vite at Unns mor tidligere samme vår har blitt syk og avgått med døden. Siden moren hennes var ugift, og Unn ikke har noen kontakt med faren sin, flytter hun til moster, altså mora sin eldre søster, samme vår som mora dør. Alt det der, det skjer før romanen innledes. Den innledes ved overgangen mellom høst og vinter i det som beskrives som en hardfrosen seinhøst og hard barfrosthøst. Noe skjer likevel mellom Sis og Unn i skolegården når Sis forsøker å nærme seg Unn. Unn svarer med å riste på hovedet. Men de så fort at de likte hverandre. Et rart blikk som spratt mellom dem. Denne må jeg treffe. Uskjønnelig, men sikkert, står det. Denne gnisten som liksom slår mellom Sis og Unn i skolegården kan leses som et hint om det som skal komme. Og kan også leses som en foranledning til at Sis i første kapittel, som vi husker, borer seg gjennom kulden på vei til Unn, som altså har invitert Sis. Allerede her kan vi legge merke til en ikke ubetydelig speilvending i rollefordelingen Sis og Unn imellom. I første kapittel er Sis på vei til Unn, som for første gang har invitert henne hjem. Enda det i utgangspunktet altså var Sis som forsøkte å invitere Unn over til seg i skolegården. En annen ting som kan være verdt å legge merke til i det første kapitlet, er ordvalget. Ei ung, hvit panne, altså Sis, borer seg gjennom mørkere. Den unge, glatte panna kløyver en iskald strøm. Beskrevet på den måten her, så ligner Sis en slags meisel som skal bore seg gjennom is i første setning. Ved første gangs lesning, når man ikke riktig vet hva som skal komme i denne romanen, her, så er det kanskje ikke så lett å merke seg akkurat de ordene her. Men om man leser boka på nytt, så framstår de her ordene derimot som et soleklart frampek mot dramaet som skal utspille seg i det Sis, altså nærmest beskrives som en meisel på vei til å bore seg gjennom kulden som omgir Unn. På umiskjennelig vesåsk vis er språket og stilen på en gang enkel og likefram, og samtidig fullladet av symbol og latent dobbeltbunn. Et eksempel på dette er nettopp den unge, hvite og glatte panna, som vi også kan dvele litt ved. Panna er, som Vesås-forskeren Steinar Gimnes har påpekt, neppe noen tilfeldig synekdoke, altså språklig bilde i form av en del for helhet, for Sis, men også et bilde på intellektet som knytter Sis og Unn sammen. For Unn får vi nemlig vite litt senere,
var ikke bare hemmelighetsfull, men også lynskarp. En av de skarpeste. Samtidig det også et slags hint, altså denne panna, om det intellektuelle arbeidet det som leser å bore seg inn i slottet. Allerede i de første linjene i romanen blir det, som Gimnes påpeker, også klart at denne romanen, selv gjennom skriften, spiller sterkt på det konnotative, metaforiske og stemningsskapende potensialet i selve språket. Fra første setning krever Vesaas, gjennom sitt på en gang enkle og fortettet språk, at vi skrur ned lesertempoet. For på den måten å åpne for alt, for at alt det hverdagslige i denne romanen her, også kan romme og formidle noe annet, ukjent og nytt. Når panna til sist på en gang beskrives som glatt og hvit, altså en gjenstand som borer og snart kløyver gjennom det mørke og ukjente, kan det følgelig også leses som et bilde på det uskyldige barnet på vei over i en ny fase, på vei inn i pubertet og voksne erfaringer, noe vi skal komme tilbake til. Et siste forhold jeg vil trekke fram til støtte for påstanden om at vi allerede i første kapittel av Islottet har med en ganske mangetydig tekst å gjøre. En tekst som ikke bare handler om en 11 år gammel jente på vei til en annen 11 år gammel jente, men også at det dreier seg om en overgang fra en fase i livet til en annen, nærmere bestemt om en utpreget ungdomserfaring, at Sis i det første kapitlet beveger seg ut og bort fra det trygge hjemmet, gjennom et skremmende vintermørke. Hun er mørkredd, på vei til det ukjente, som omgir unn. Eller som det står i boka, Sis skulle bort, til noe hun ikke visste. Derfor ble dette spennende. Spennende det blir det også hos unn i det tredje kapitlet, som har den, i hvert fall i retrospekt, litt illevarslende titelen «En eneste kveld». Spenninga ligger fin og lokkende kring Sis, står det, like før de to jentene låser seg inn på rommet til Unn. Nervøs prat oppstår mellom de to jentene når de endelig får være alene sammen. Praten reflekterer det på en gang skjøre og sterke vennskapsbåndet som knyttes mellom Sis og Unn, samtidig som den også fanger opp usikkerheten som mer allment kan sies å karakterisere den tidlige ungdomserfaringen. Samtalen mellom Sis og Unn beskrives i boka som tomprat. Samtidig dreier praten snart inn på foreldrene til Unn. Det er Unn som bringer dette temaet på bane, og Unn som forteller. Foreldrene til Sis snakker de derimot ikke om. Det var ingenting å fortelle om, står det. Unn spurte heller ikke meg et ord. Det var som om Sis hadde mindre av foreldre enn Unn, står det. Dette er andre gangen i boka at de to ulike jentene nærmest speiler hverandre. Første gang det ved at Sis blir med Unn hjem, selv om Sis i utgangspunktet tar initiativet til å invitere Unn. Og andre gang, altså hjemme på rommet til Unn, i den språklige ombyttinga av rollen som fremmed og foreldreløs. Disse speilingene i hverandre ikke tilfeldige, men også frampek. For det som deretter skjer på rommet til Unn, at Unn går og henter et speil som de to jentene holder mellom seg og ser ned i. Og nå skal jeg ta og lese et lite utdrag fra romanen. Fire øyne med glimt og stråler under vippene. Hele speilglaset fullt. Spørsmål som skyter fram og gjemmer seg godt. Jeg vet ikke. Glimt og stråler. Glimt fra deg til meg. Fra meg til deg. Og fra meg til deg alene. Inn i glaset og tilbake. Og aldri noe svar på hva dette er. Aldri noe løsning. De røde, putende leppene dine. Nei, det er mine, så likt, håret på samme måten, og glimt og stråler, det er oss. Vi kan ikke gjøre noe med det. Det er som fra en annen vær. Bilet det begynner å svive, flyter ut til kantene, samler seg ikke.
Det er en munn som smiler, en munn fra ei anna vær. Nei, det er ingen munn. Det er ikke noe smil, det er noe ingen vet. Det er bare oppspana øyevipper over glimt og stråler. Når jeg leser denne scenen her i 2022, så kjennes den på en gang fremmed, men også kjent. Ville to 11 år gamle jenter sittet sånn som det her med et speil i 2022? Kanskje. Kanskje ikke. Ville de gjort det i 1963? Kanskje. Kanskje ikke. Allerede i samtida ble det som skjer her, beskrevet som et tilfelle på grensen til det normale. Og her refereres det ikke bare til scenen der de to jentene speiler seg i og på mystisk vis fortaper seg i og liksom forsvinner i hverandres blikk, men også den påfølgende avkledningsscenen, når Unn foreslår at de to skal kle av seg for hverandre. Hvordan man skal forstå den scenen, og er den egentlig så fremmedgjørende og abnormal som enkelte skal ha det til? Det kan jeg ikke svare på, men jeg tror ikke det. Hvis vi skal holde oss til ei bokstavelig lesing, så opplever jeg faktisk denne scenen her som ganske treffende, sjøl for dagens generasjon, hvor barn i overgangen til ungdom kanskje ikke henter fram speil, men mobilkamera, der kamera, deling og likes fungerer som bekreftende blikk. Og der vi ikke sjelden hører om nakenbilder som kommer på avveie, til og med i litteraturen. Om vi derimot tar denne scenen her og lesninga et lite steg videre, så er det nærliggende å lese avkledningsscenen som et signal om den hemmeligheten vi etter hvert skjønner at Unn bærer på, og som hun vil dele med venninna si. Det er noe jeg vil fortelle, betror Unn til Sis, som snart reagerer med å trekke seg unna og ønske seg vekk, ja, hjem til de trygge foreldrene. Etter speilscenen blir det altså også for alvor tydelig at rollene mellom Sis og Unn er bytta om. Der Sis før var frampå og Unn var tilbakeholden, er det nå Unn som er frampå og Sis som usikkert trekker seg tilbake. Sis rekker imidlertid ikke å komme seg ut før Unn kommer med det som for Sis blir en skremmende og ganske uutholdelig avsløring. Når Unn sier, «Jeg veit ikke om jeg kommer til himmelen.» Hva som foranlediger dette utsagnet, det forblir uklart hos Vesaas. Er det noe Unn har gjort? Er det noe Unn har erfart? Eller er det kanskje noe avvikende eller unormalt med Unn? Det får vi altså ikke vite. Ettersom Sis responderer med å spøke alvoret bort, vri seg ut av situasjonen og endelig komme seg hjem, ja, det kan faktisk nesten ikke gå fort nok. Sis hoppa ut i kulden, står det. Hun kunne godt ha vært i lenger for tida, men her var farlig, måtte ikke skje mer. På hjemveien overveldes Sis også av mørkeredsel, noe foreldrene hennes registrerer når de overrasket påpeker hvor tidlig Sis er hjemme igjen, og at hun må ha løpt. Sis nekter for at det har skjedd noe spesielt hos Unn, samtidig som det framgår både for den voksne leseren og for foreldrene at noe har skjedd. Ja, det er nok ikke bare foreldrene, men også som voksen leser kan man føle seg truffet når Sis avviser mors spørsmål om hva det er i kveld med at mor skal slutte å grave. I møte med de trygge, rolige og rasjonelle foreldrene til Sis blir også det doble betydningslaget i romanen I slottet tydelig. For foreldrene avviser uroa Sis uttrykket som barnslig redsel for mørket. Men som lesere vet vi jo at uroen hennes bunner i noe mer, som i forskninga har blitt omtalt som forholdet mellom barnlig og kunstnerisk fortrolling på den ene siden, og hverdagslig og verdslig avtrolling på den andre sida. Det er også i et sånt skjæringspunkt mellom det rasjonelle og det eventyrlige at selve isslottet som motiv og fenomen kan sies å ta opp i seg, altså
den spänningen. I det yttre är romanens titelmotiv, alltså isslottet, bara en foss som är i en ovanlig hard och lång barfrost höst har frosset till som ett våldsamt, närmast monströst isberg. I boka heter det så att detta berget är unikt i den förstand att ingen kan huska att ha sett något liknande för. Och inte nog med det, det liknar också på ett slott. För barna, men också oss som läsare av Vesaas sin roman, så är det här isberget inte bara ett isberg, men ett äventyrligt isslott av mäktiga dimensioner med en oemotståelig dragande kraft. Detta blir särskilt tydligt i kapitlet som delar titel med romanen, alltså Isslottet. I detta kapitel har berättaren skiftat perspektiv från Sis kvällen för till Unn morgonen efter att Sis har varit på besök. Och här kan jag kanske skjuta in att perspektivet i Isslottet nettop är skiftande. I stora delar av boken så föres ord av det vi i litteraturvetenskapen omtalar som en personorienterad eller personal tredjepersonsförtäller. Alltså en utanförstående förtäller som likväl gengir det som sker genom en av fortellingens personer genom så kallt fri indirekte diskurs. Och i Isslottet är det här i all huvudsak Sis. Inemellan så glir i midlertid perspektivet också umärkeligt över i första person, för exempel i spegelscenen som jag nettopp läste, eller när Sis är på väg till Unn och vi kan läsa: undras på kvar jag ska få veta hos Unn, ska säkert få veta något, och så vidare. I kapitlet i slottet, för nå att vända tillbaka till det, så har perspektivet alltså skiftat till Unn. I det Unn väckes upp morgonen efter besöket av Sis, full av förväntning till det nya livet med Sis. Och allt som de två nu har föran sig. Tankarna med allt som kunde bli samman med Sis. Unn gör sig också först klar till skolan och till Sis. Och bestämmer sig för att inte tänka på det andra idag. Vad detta här andra är för något får vi inte veta. Det förblir i det gåtefulla. Unn har imidlertid inte tänkt denna tanken alltså på skolan och på Sis. För nettopp det att gå på skolan och det att möta Sis blir helt utänkeligt för henne. Det blir utänkeligt att möta så kort tid efter det som för Unn står tillbaka som ett fryktlig, pinlig avsked kvällen för, där Unn förstår att hon har skrämt Sis. Sedan det att bli hemma från skolan heller inte är möjligt, det ville moster aldrig ha godtatt, så löses Unn situationen med att gå hemifrån och ta en avstickar på väg till, skolan. Och det är ju inte vilken som helst avstickare Unn tar. Unn bestämmer sig för att ta den så kallade isturen. Alltså en tur som de har snackat om på skolan. Där de ska gå till isslottet för snön faller och lägger sig över det. Istället för att gå med de andra på tur går Unn mot isslottet alene. Och så går det ju, som vi som läser efter vart och så förstår att det må gå. Unn dras in i islottets labyrinter av lys och kulde. Och Unn fryser efter vart och så ihjäl i slottets hjärta. Som läser så är det nästan uthålligt när perspektivet och också tia i romanens påföljande kapitel tillbaka hos Sis, som på morgonkvisten knappt kan vänta på att möta väninna sig på skolan. Och här kan jag för övrigt lägga till att vi inte bara är i nästa kapitel nu, men också i del 2 av romanens i allt 3 delar. Första del, som ofta läses som romanens exposition, har titeln Sis och Unn, mens andra del har titeln Nedsnödda bruer. Den här mittre delen läses gärna som romanens komplikation. Men den tredje och sista delen, som gärna läses som romanens lösning, är titulerat Tre blåsarar. De här titlarna på romanens tre delar, eller i vart fall de två sista, kan kanske virka lite gåtefulla.
Første del handler om Sis og Unn og møte mellom de to, så den er grei. Men titelen Nedsnødde bruer, hvordan skal vi forstå den? Egentlig så er det ikke så vanskelig. En nedsnødd bru vitner for det første om et skifte i årstid i romanen, fra høst til vinter. At noe nedsnødd vitner videre om at noe begraves. Og brua, som vi skal komme tilbake til, det er jo noe som forbinder to punkt sammen. Og de to som akkurat har funnet sammen i det den andre delen av boka begynner, er nettopp Sis og Unn. Hvis jeg skal være litt personlig, så kjenner jeg faktisk alltid på at det gjør litt vondt å lese beskrivelsen av Sis når hun våkner opp og lykkelig spent konstaterer at gårsdagen hjemme hos Unn ikke bare var en drøm, og når hun oversvømmes av oppatnya lengt etter Unn. En liten stund måtte hun ligge og tenke på dette nye som skulle bli heretter. Hun gjorde det høgtidsamt for seg ved å tenke, «Jeg er for alltid venn med Unn». Gjorde det så kostbart hun kunne få til. Beskrivelsen av Sis sine forventninger til framtida og hele det livet som venter på henne og Unn er vonde å lese rett etter at vi har fulgt Unn i døden. På samme måte gjør det også vondt å liksom i samtidighet følge Sis gjennom skoledagen og den økende uroen i Sis som følge av at Unn, som aldri er borte fra skolen, ikke kommer akkurat denne dagen. Ubehaget blir ikke mindre når vi sammen med Unn får vite at det akkurat denne dagen er meldt snø. Herved får titlen på bokas andre del enda en betydning. Og snøen kommer. Snøværet slår seg løs, som det står, når Sis etter skolen kommer fram til moster for å se etter Unn, er tunet allerede kvitt. Snøen legger seg da ikke bare over tunet og over isslottet og over Unn, men også over alle eventuelle spor etter henne, slik at jobben med å finne Unn nærmest blir umulig når det går opp for Sis at Unn ikke har vært hjemme fra skolen i dag, og når det går opp for moster at Unn ikke har vært på skolen denne første vinterdagen. Den påfølgende vinteren, for nå å se resten av romanens andre del litt mer under ett, er det ikke bare Unn som blir borte, men også den gamle Sis. Altså den som Sis til nå har vært. Til forskjell fra resten av bygda så nekter Sis å akseptere at Unn ikke skal komme tilbake. Sis går inn i en dyp sorg, og som for å håndtere situasjonen så avgir Sis et apostrofisk løfte, direkte henvendt til den fraværende Unn, og må aldri tenke på noe annet enn henne. Det lover jeg deg, at jeg ikke vil tenke på noen annen enn deg. Dette barnlige løftet gjentas flere ganger, og når Sis vender tilbake til skolen, realiseres løftet ved at Sis trekker seg unna og tar Unn sin plass langs veggen i skolegården. Sis blir dermed mer og mer som Unn. Og igjen gjenkalles speilscenen fra romanens første del, der jentene liksom glir over i og smelter sammen i hverandres bilde. I denne her delen av romanen, der Sis liksom forsvinner, og det også er, som vi, er det også at vi som lesere opplever de hyppigste og tydeligste bruddene fra romanens hendelsesforløp, gjennom særegne innslag av mer enkeltstående, prosalyriske kapitler, for eksempel kapittel som «Gåva», «Fuglen», «Svarte dyr på snøen» og ikke minst kapitlet eller diktet «Drøm om nedsnødde bruer». Hvordan skal vi forstå de her innslagene? Vel, helt overordnet så tør jeg påstå at de lyriske innslagene i den ellers ganske handlingsdrevne romanen er nok et virkemiddel som bidrar til å senke lesertempoet. Der romanens handling for øvrig beveger seg lineært fremover, kan man litt forenklet si at de prosalyriske innslagene og kapitlene kan beskrives som punkt, som
kommenterer handlinger og på den måten legger opp til fordypning og kanskje også innsikt. Det her grepet, altså vekslingen mellom det handlingsdrevne og de lyriske bruddene i romanen, finner vi igjen flere steder i Vesaas sitt forfatterskap, eksempelvis i Fuglene og ikke minst i den selvbiografiske Båten om kvelden. Likevel har flere Vesaas-forskere framhevet dette grepet som særlig gjennomført, virkningsfullt og vellykket i Isslottet. Og som et eksempel på hvordan disse innslagene fungerer, så kan vi gjerne stoppe opp med et sånt punkt, nærmere bestemt diktet Drøm om nedsnødde bruer, som jo også tar opp i seg titelen på den andre delen av romanen. Drøm om nedsnødde bruer. Med vi står fell snøen tettere. Kåpearmen din blir kvit. Kåpearmen min blir kvit. Det går mellom oss som nedsnødde bruer. Men nedsnødde bruer er frosne. Inni her er det levende varmt. Varm under snøen er armen din, ei sel vekt på min. Det snør og snør på stille bruer. Bruer ingen vet om. Drøm om nedsnødde bruer er, som vi ser og hører, et dikt i frie vers, indelt i tre strofer. Diktet er som nevnt plassert i den delen av boka der Sis tviholder på det hemmelige løftet som hun har gitt til Unn om aldri å tenke på eller å erstatte Unn med noen andre. Diktets motiv er to kåpekledde i tett snøvær, der armene danner en forbindelse fra den ene og til den andre. Diktet sier ingenting om hvem diktets vi er. Eller snarere, hvem diktets lyriske jeg og du er. Men i lys av plasseringen i denne boka her, er det nærliggende å lese jeget, altså diktets subjekt, som Sis, og duet som Unn. Som diktets subjekt kan Sis sies å se diktets motiv, altså de to kåpekledde med armene strukket ut mot hverandre, både innenfra og utenfra. Diktet fungerer i begge tilfeller som et bilde på løftet som Sis har gitt Unn. Løftet er som ei nedsnødd bru som binder henne sammen med Unn. Nedsnødd fordi løftet er hemmelig. Sis vil heller ikke si noe til noen om Unn og det som de to har opplevd. Dette løftet her, det tynger Sis, mener jeg, men på en god måte, som ei sel vekt. Formen på diktet kan også si noe om innholdet. Diktet er som nevnt, og som dere ser, tredelt. Der den andre strofa kan sies å representere et brudd, eller en form for negasjon til bildet som etableres i første strofe. Men nedsnødde bruer er frosne. Til forskjell fra armene i første strofe så er broer døde. Ikke minst broene som ligger under snø. Sis er, til forskjell fra Unn der inne i slottet, levende varm. Inni her er det levende varmt, sier også jeget i diktet. Og i lys av romanens handling så framstår diktet også apostrofisk. Henvendelsen fra jeget til duet framstår med andre ord som en henvendelse fra et herværende jeg til et fraværende du. Noe også kontrasten mellom det varme og det kalde, det levende, altså armene, og det døde, altså broene, bidrar til å forsterke. I tillegg så er snøværet i diktet verdt en kommentar. Med vi står, fell snøen tettere, innledes første strofe. Tredje strofe innledes tilsvarende det snør og snør. En setning med helt klare ekko i Vesaas sitt foregående og øvrige forfatterskap, og da særlig kanskje novella med tittelen «Det snør og snør», som er siste novelle i samlingen «En vakker dag» fra 1959. I den novella presenteres vi kort fortalt for et hus på en stor slette, der snøen laver ned,
og der fortelleren hevder at huset skal snø ned, og til slutt også knuses under snøen. Inni det her huset bor en ensom mann, som i et forsøk på å overvinne snøen, spiller høy musikk mens han ser ut mot elva, som ikke lar seg stanse av snøen. Den krisen og den ensomheten som beskrives i denne Vesas novella, ikke helt ulik den krisen og ensomheten vi med Sis, men også Unda selvfølgelig, erfarer i isslottet. Det snør og snør på stille bruer. Bruer ingen vet om. Hvordan skal man forstå de der siste versene, den siste strofa i diktet? Sånn som jeg ser det, så er det nærliggende her å ta utgangspunkt i broene som en motsetning til due og jeg i diktets første strofe her oppe. Diktet innledes med det levende og avsluttes med det døde, eller det tinglige. Stille bruer som ingen vet om. Litteraturforskeren Atle Kittang har også gått så langt som å hevde at diktet her i siste strofe vender seg bort fra både Sis og Unn og alt menneskelig og over på kunsten, som han også forstår som romanens og isslottets sentrale omdreiningspunkt. Dette bringer oss over på spørsmålet mange, også Kittang, har stilt, nemlig hvordan vi egentlig skal lese isslottet, for ikke også å si hvordan vi egentlig skal lese Vesaas. For å forsøke å svare på dette innenfor rammen av den tida jeg har blitt gitt i dag, så går vi direkte til romanens tittelmotiv, Isslottet. Hva er Isslottet? Hvordan skal man forstå Isslottet? Eller kanskje vi skal spørre, hvordan har man forstått Isslottet? I og med at dette nok er en av Vesas mest leste og analyserte romaner. Disse her spørsmålene her, og kanskje særlig det siste, bringer oss inn til et av de grunnleggende spørsmålene i Vesaas-forskninga og også i Vesaas-resepsjonen, nemlig spørsmålet om hvorvidt man skal tolke litteraturen til Vesaas symbolsk, altså som bilde på en annen og mer bortenforliggende mening, eller om vi skal lese bøkene for det de er. Med andre ord, om bøkene skal leses som realisme eller symbolikk. Og i denne sammenhengen her med Isslottet, så, eller kanskje i den sammenhengen, altså i forbindelse med forfatterskapet for øvrig som jeg pekte på innledningsvis, så kan vi kanskje si at spørsmålet følger utviklingen fra det tidlige forfatterskapet og mot det seiende og mer utpreget modernistiske, der det sistnevnte, altså de modernistiske verkene som Isslottet altså inngår i, har vært langt mer lest, men også må sies å ha et langt større fortolkningsrom enn de tidlige verkene. Og eksempler på akkurat det får vi enkelt ved å trekke linjen tilbake til de to romanene Vesaas utga før Isslottet, nemlig Fuglene i 1957 og Brannen i 1961. Og jeg kommer ikke til å gå i detalj på noen av de der verkene der, men bare kort nevne at der Fuglene som kunstnerroman på sett og vis tematiserer fortolkning i og med hovedpersonen Mattis eller Tusten, og måten han som protagonist leser og forstår verden på, så har flertallet av Vesaas sine lesere ment at den gåtefulle Brannen, som altså var den siste romanen Vesaas utga før Isslottet, rett og slett ikke går an å lese eller å forstå hvis man ikke leser den allegorisk, altså som bilde på noe annet. Der de fleste igjen har trukket linjer til boktida som Brannen ble skrevet i, og Vesaas sine egne uttalelser om angst for den kalde krigen og atomkappløpet. Og hvis vi ser på resepsjonen av Isslottet, så finner vi faktisk også de som leser Isslottet på den måten, altså som en kommentar til samtida, ja, til og med som en kommentar til verdenssituasjonen med kald krig. Sånn leser ikke jeg Isslottet, altså, bare for å gjøre det klart med en gang. Og misforstå meg rett nå, det er ikke noe galt i å fortolke bøkene til Vesaas, men jeg tror man skal passe seg, eller jeg vet at man skal passe seg,
for å tro at gjentagende ord, motiv og fenomen i Vesaas sitt forfatterskap har faste betydninger, og at man på den måten kan liksom løse tekstene med enkle fortolkningsnøkler. Ja, for leser man Vesaas, så vil man etter hvert se at han tenderer til å gripe tilbake til samme motiv, altså motiv han har brukt før, samtidig som de her motivene, enten det er landskap, bygninger, dyr, værfenomen eller årstider, endrer hele tiden funksjon og meningsinnhold i forfatterskapet. Hvis vi da i det hele tatt skal snakke om meningsinnhold. Og det mener jeg at man kan med Islottet. Selv om Terje Vesaas selv vegrer seg for å tillegge Islottet noe sånt. Da han selv ble spurt om hva Islottet betyr eller representerer, kunne han for eksempel avvise spørsmålet med å svare «Det er bare et islott». Andre ganger så antyder han derimot at det er noe mer der. I et svar til en skoleelev som ba han om å forklare den dype meningen med Islottet for henne, så skriver han at «Den dype meningen med Islottet er for skjør liksom til at jeg kan legge ut om det. Jeg bare øyetillegg det. Du, som jente, forstår det kanskje bedre enn jeg, jamvel. Jeg synes det i bok skal være hemmelig når hun er god.» Om forfatteren selv vegrer seg for å forklare sitt eget kunstverk, åpner han likevel for at det kan skjule seg noe der inne. Noe det er opp til hver enkelt leser å finne sitt svar på. Haldis Moren Vesaas har på sin side skrevet at hun tror mannen, altså Tarjei, først og fremst så Islottet som det det rent konkret er. Et useilig, vakkert og trollsk og fantasieggende naturfenomen, fullt av poesi og fullt av dødelig fare. Dette synet på Islottet gir god gjenklang i beskrivelsen av Islottet som fenomen i romanen. Som, og når jeg siterer, «En trollheim av små tinder, takkvelvinger, rima kupler, mjuke bågar og forvirra kniplingsverk. Alt var is, og vattnet spruta mellom der og bygde stadig videre. Greiner av fossen var avledd av is og for i stadig nye leier og laga nye ting. Alt skein. Sol var ikke kommet, men det skein isblått og grønt av sitt eget og dødskalt.» Sitatslutt. Islottet er altså det det er. En isfrossen foss med enorm fascinasjonskraft for både barn og voksne i romanuniverset. Dette slottet av is beskrives i midlertid som 7 ganger større og villere når en som en småjente som Unn står ved foten av det og ser opp i tverrbyggene og overbyggene. Det var et trolldomsslott, står det. Et ispalass. De her ordene som Vesaas velger for å beskrive Islottet, men også Unn sitt møte med det, er verdt å legge merke til. Her finnes nemlig klare referanser til både folkediktning og folkeminnetradisjon, og da særlig det såkalte bergtakingsmotivet fra eventyr og sagn, men også litterære verk som Ibsens Peer Gynt eller Garborgs Haugtussa, for å nevne noen eksempler. Hos Vesaas kan vi også lese at Unn var trolla og fortrolla i Islottet. Tenkte på rom etter rom i et grønt islott. Alt var ikke sant i et slikt slott, men en liksom godtok det, står det. Inni islottet beskrives et grønnskjær i isen, som for Unn etter hvert også tar form av en forsteina skog. Isskog. Hun stirde med oppspilte øyne inn i et framant eventyr. Grønt med lysbjelker, trengende avdøyft inn her og der, tomt for alt annet enn en bitende kulde. Stilt som døden kunne en tro dette rommet var, men det var fylt av en jamn fossedur, en låg, farlig maling. I lys av de mange og tydelige referansene til folkediktning her, har mange med rette
mener jeg, tolka i slottet og tematikken i retning ungjentenes gryende pubertet, våknende seksualdrift og, om vi trekker noen psykoanalytikere som Freud og Bruno Bettelheim inn i bildet, også mot undergangs- og dødsdrift. Men samtidig også kontroll av de her driftene, der cis og unn representerer hver sin ytterlighet. Jeg mener det er rimelige tolkninger. Samtidig så rommer romanen og islottet som fenomen også mer. Islottet bebuder ikke bare dødsdrift, selv om romanens for mange mest fascinerende karakter, unn, går til grunne og dør der inne. En av de leserne som fascineres av nettopp unn, men som har nekta å lese Islottet som en roman om dødsdrift. Og undergangskrefter, det er Atle Kittang, som jeg har nevnt. Som i artikkelen «Kunstens kalde fortrolling» knytter unns i erfaring av Islottet, men også den foregående erfaringen med cis på rommet hennes som estetiske erfaringer, som vi som lesere får ta del i og med vår lesing av Islottet som en roman. Islottet byr som fenomen både på noe skremmende og frydefullt. Det kan på den måten åpenbart knyttes til det estetiske begrepet om det sublime, altså den slags skrekkblandet fryd som vi ikke greier å fange med ord, og som bare kunsten og naturen kan gi. Islottet er dermed for Kittang ikke bare et naturfenomen, men også et bilde på kunsten som unntar oss som lesere med inn i, men som man ikke kan bli værende i. På den måten kan Islottet også leses som en kunstnerroman. Islottet er imidlertid også mer enn en kunstnerroman. Det er også en roman om barn i krise. En roman om ensomhet og fellesskap. En roman om vennskap. Og en roman om å stå på terskelen til voksenlivet. Altså en roman om ungdomserfaring. En slik lesing gir god gjenklang i undertonene av folkediktning og eventyr, som ofte har blitt tolket som bilder på barns første møte med det skremmende livet som voksen. I eventyr møter vi foreldreløse barn, ja, ofte også jenter med en avdød mor og en ond stemor. Og nå sier ikke jeg altså at unn sin moster er ond, tvert om. Men hun representerer likevel en form for trussel for de to jentene. Og også mot cis når hun i desperasjon forsøker å lokke cis til å avsløre unn sin hemmelighet. I eventyr finner vi dessuten hyppige reiser bort fra hjemmet, og herunder også oppgjør med foreldre og utfordringer med å finne seg selv og sin plass og sin sosiale tilhørighet utenfor hjemmet. Alt dette er ting som cis og unn strever med. Sammen representerer de dermed en allmenn og tidløs ungdomserfaring som vi fortsatt kan treffe, som fortsatt, jeg mener, kan treffe unge lesere i Vesåsåret 2022. Ja, som et avsluttende poeng i det her foredraget, eller et avsluttende poeng i det her foredraget angår faktisk måten identitetstematikken i Islottet kan sies å reflektere et annet viktig kulturår som vi er inne i 2022, nemlig skjevt kulturår. Ja, for dere har kanskje lagt merke til at det er en tematikk som jeg ikke har vært inne på enda. Og det er spørsmål om hva som egentlig foregår mellom cis og unn. At det er en dragning mellom de to, må kunne sies å være hevet over enhver tvil. Noe som også framgår av romanen, både forutfor og etter møte hos unn, men kanskje særlig i møte hjemme hos unn. Hvis vi nå likevel begynner med å se på hva som skjer mellom cis og unn i klasserommet, så kan vi lese at cis begynner å legge merke til unn sitt blikk. Unn ser på henne i timene, og cis reagerer med en underlig og søt kribling i kroppen. Likte det, så hun mest ikke orket å løgne det.
Hun leste som ingenting, men kjente seg innvoven i noe framant og godt. Og det er ikke bare Unn som ser på Sis. De andre i klassen påpeker etter hvert også at Sis til stadighet glor på Unn, som det står. Og for nå å gjøre et lite hopp til møtet hjemme hos Unn, så beskrives igjen en fin og lokkende spenning mellom jentene. De lengter mot hverandre, står det. Ja, det står faktisk også at de kjente seg dregne til en annen. Speilscenen har vi allerede sett på. Det jeg i mindre grad har kommentert, er den påfølgende scenen der Unn foreslår at begge to skal kle av seg, og Sis gjør som Unn forstår. Hvordan skal vi forstå denne scenen og herunder dragninga Vesås beskriver mellom jentene? Det spørsmålet har vært gjenstand for debatt helt siden romanen utkom i 1963. Allerede året etter, i 1964, påstås det å ha vært diskusjon rundt om denne scenen mellom Sis og Unn har erotiske undertoner, og i denne sammenheng om Unn kan ha utviklet seg litt annerledes enn andre jenter. Ja, scenen skal også ha blitt oppfattet som et tilfelle på grensen til det normale. I et slikt perspektiv leses i slottet for Sis som en historie om en frigjøring fra abnormal seksualitet, og for Unn som en historie om det seksuelt avvikende menneskets undergang. Unn blir da, som Elly Sif Steen skriver i litteraturtidsskriftet Edda i 1964, en eksponent for de livsudyktige, sterile, som livet ikke kan bruke. I dag kjennes det synet på homoseksualitet både utdatert og problematisk. Men det var ifølge Vesås-forsker Steinar Gimnes trolig ikke like utbredt i den samtidige resepsjonen som Steen i sin artikkel kan gi inntrykk av. De fleste lot heller være å snakke om dette. Ja, det skulle faktisk gå helt til 1986 før noen, nærmere bestemt Gerd Brantenberg, for alvor anerkjente Isslottet som en roman om gryende kjærlighet mellom unge jenter, uten dermed å presse det lesbiske motivet. I stedet retter Brantenberg fokus på sorgen som følger når et slikt kjærlighetsbånd som det mellom Sis og Unn har, brytes. Slik det gjerne gjorde i homoseksuelle forhold på 60, 70, 80-tallet, ja, kanskje også enda lenger. Som flere kjønns- og queer-forskere har påpekt, har seksuelle forhold mellom jenter historisk sett vært vanskeligere å plassere, ja, faktisk også vanskeligere å kriminalisere enn seksuelle forhold mellom menn. Lenge trodde man ikke engang at det gikk an. Seksuelle forhold mellom kvinner ble av fysiologiske årsaker vanskeligere både å identifisere og å beskrive. Det kan forklare hvorfor forekomsten av lesbisk kjærlighet i litteraturen ikke er like hyppig forekommende som homoseksuelle forhold. I det store og det hele så er det, som nevnt, heller ikke så mange som har lest forholdet mellom Sis og Unn som seksuelt lada. Fokuset har i større grad vært på den generelle seksuelle oppvåkninga de to 11-åringene kan ha erfart bak låste dører på rommet til Unn. Vesås ble for øvrig også sjøl forhørt både omkring valget av to 11 år gamle jenter som hovedpersoner i denne romanen, og om ei potensiell seksuell spenning. Stort sett var svarene hans unnvikende. Ei sterk spenning og dragning finnes, mer vil han ikke si. Men da kona Haldis stilte spørsmålet om hvorfor jentene nå var nødt til å kle av seg, svarte han helt enkelt at Unn vil se en annen jamnaldrende jentekropp for oss hamanliknende. Se om det er noe hun har vært ute for, om det hun har vært ute for, har sett noe slags merke på hennes egen kropp. Med dette svaret knytter forfatteren avkledningsscenen til Unns mørke hemmelighet. Det hun har opplevd, som også knyttes til utsagnet hennes om at hun ikke vil komme til himmelen. Hva hemmeligheten til Unn går ut på, vil han derimot ikke si noe om. Ikke engang til Haldis. Det er et godt valg. For sånn romanen står nå, åpen for lesernes egne hemmelige rom, så mener jeg boka åpner for stadig nye lesninger og stadig nye tider. Og i år, altså
Skjevt kulturår 2022, så mener jeg boka åpner for skjev lesning. I likhet med Per Espen Myhren Svelstad, som i anledning Vesås året 2022 og Skjevt kulturår, har gjort en interessant skjev lesing av Vesås roman Det store spelet, så mener jeg at Vesås har skrevet flere av bøkene sine, deriblant i slottet, på en måte som reflekterer det skjeve. Altså et mer moderne og flytende syn på seksualitet, eller kanskje snarere at Vesås i Islottet kan sies å formidle et syn på seksualitet som er eldre enn de statiske kategoriene som har vært operative for å beskrive legninger i det moderne. Vi har hørt at UNN har blitt forbundet med lesbisk kjærlighet og med undergang. Cis har derimot som oftest blitt forstått kun i berøring med dette forholdet. Cis kjenner i likhet med UNN på undergangskreftene i Islottet når hun oppsøker det på egen hånd i slutten av romanens andre del. Men til forskjell fra UNN så trekker Cis seg unna når det blir farlig. Det gjelder også resten av ungeflokken når Cis foreslår en siste tur til det der Islottet før det endelig raser sammen i bokas tredje og siste del. Ungene nøyer seg ikke med å se på Islottet når de kommer fram til det, men utfordrer alle skjebnen. Auga deira skein framant, heter det, når de klatrer opp på fossen. Litt såg de seg for. Ikke helt blinde for at det var farlig. De visste at de aldri hadde fått lov til dette, hadde noen eldre vært med. Så kom bresten. Ei bresting med undergang i smellen. Islottet hadde gått sunna en stad. I den vetløse spenninga det sto i. Det var det første varslet om døden. Denne gangen er det Islottet som står for fall. På den måten så løser romanen seg også opp. Islottet stuper ensomt sammen, samtidig som Cis på en annen kant løses fra løftet til UNN og etablerer nye relasjoner. Denne gangen med en gutt, kan det i hvert fall synes som. Så kan man kanskje til slutt spørre, hva sier egentlig Vesås med dette om det å være skeiv? Eller rettere sagt, om det problematiske med det å være skeiv? Hvordan kan Vesås foreslås som en skeiv forfatter når han på den ene siden lar UNN gå til grunne i slottet, samtidig som han også løser romanen sin ved å styre Cis i retning et heteronormativt forhold? Betyr det at det skeive hos Vesås er dødsdømt? Til det så vil i hvert fall jeg svare nei. For det er ikke bare UNN som kan leses som skeiv i romanen. Ja, visst kommer det en gutt inn i bildet og redder Cis. Ja, nærmest frelse henne i noe som kan leses som et gryende heterofilt forhold. Samtidig er det ikke bare en gutt som kommer Cis til unnsetning, men også ei jente. Som Cis på ny, i et nytt streif av nervøsitet, vurdere muligheten av å se i et speil med, for slik liksom å finne ut om det er noe. Hvordan akkurat det der utvikler seg, det får vi ikke vite. Det siste vi får vite i romanen om Cis, er at jenta og gutten kommer mot Cis som hetende i ansiktet. Som en slags endelig speilvending mot innledningsmotivet, der den hvite panna til Cis bore seg gjennom iskulden. Om vi skal snakke om erotisk motiv og om legning i Islottet, vil jeg i 2022 hevde at kategoriene hos Vesås langt på vei er oppløst, og at Vesås på den måten kan leses skjevt. Vesås kan leses som en skjev forfatter, ikke fordi han skriver om homoseksualitet eller var homoseksuell. Det prøver jeg altså ikke å påstå her. Men skeiv i den forstand at det er vanskelig å plassere mange av hans karakterer i de kategoriene som vi er vant til å tenke og forstå verden ut fra. Ved å skildre Cis og UNN utenfor definerte kategorier, så gis et bredere sjikt av lesere, både unge og gamle, streite og skeive, anledning til å speile seg i Vesås Islott. Og med det sagt så sier jeg takk for meg.